Velkommen til Viken på TV Budstikka denne påsken. I dag så skal vi innom gallerirunden, vi skal I dyretips se på kaniner, og vi skal så få høydepunkt fra Vallervien. Men hvis ikke påskekrimen har innfridd, så skal vi ha litt mysterier her også. Sven Rygg fra Bærens Verk nemlig Norges nummer 1 entertainer på mysterier, tankelesning og det uforklarlige. Og Sven, til tross for at du påstår at du kan alt dette, så sier du ivrig på dette med den skjeen. Ja. Du har nemlig lovet at du skal bøye en skje for meg. Her har vi da to nyinkjøpte skjeer, som følge mine øyne, I hvert fall ikke bøyd eller vendt på, eller sagd halvveis gjennom eller noen ting. Så da skal du få lov til å prøve å bøye denne skjeen. Du vil at jeg skal prøve den? Ja, jeg synes det. Ja. Så skal jeg holde på denne så lenge, kanskje? Eller trenger du to? La oss bare se at de da faktisk like. Hold på den så lenge. Da skal jeg prøve å følge godt med. Av og til så har jeg en god følelse for dette. Av og til så tar det litt lengre tid. Jeg skal forsøke. Pass på at jeg ikke gjør noe. Ja, jeg følger med. Yes. Skjer det noe? Skjeen bøyer seg. I all verden. Jeg føler meg nesten litt lurt da, for jeg skjønner jo ikke hvordan du gjør dette her. Ja. Skal jeg prøve litt til? Jeg synes den ser bøyd ut, ja, men... Følger du noen skjønner? Da har vi en bøyd skje. Ja. Det er jo enkelte som påstår at jeg har sterke hender, men hvis jeg hadde bøyet denne skjeen, så ville den jo bøye seg her nede ved... Og faktisk at den bøyde seg selv om hånden din var flatt. Ja, vi kan prøve... Ja. Men hvordan gjør du dette nå? Dette med tankens kraft at du bøyer denne skjeen? Jeg skal ikke begynne meg ut på å forklare dere helt tatt. Jeg konsentrerer meg så det holder om det. Så har du sett Matrix? Ja. Matrix 1, der er det et filmtrix. Er det ikke det som bøyer en skje? Eller noe? Omtrent sånn, se. Ja. Du burde få rollen I Matrix 4, tror jeg. Merkelig altså. Og dette har du ingen spesielle evner til å gjøre det. Du har bare Nei, det er snakk om konsentrasjon underveis, så jeg har jo forsøkt dette gjennom mange, mange år. Dette jo helt uforklarlig for meg. Men det vel nettopp det du gjør. Du gjør ting som uforklarlig, slik at publikum eller seeren tenker hvordan I all verden fikk du til det, men det har du brukt hele livet på å få disse kunnskapene. Du begynte som en helt liten, du også leke med trillesett. Ja, det stemmer. Og så gikk jeg mer over til slike ting som dette. Jeg helt sikker på at I vår hverdag så er det for lite mysterier. Altså, vi trenger litt mysterier, slik vi hadde da vi var små. Det trenger vi å ta vare på fortsatt, og derfor holder jeg på med dette. Du sier jo også at du kan drive med tankelesning. Mm-hmm. Fortell meg litt om det. Av og til så er det personer som jeg finner at jeg på bølgelengde med. Mm. Og man kan plukke opp impulser på dette. For eksempel du, jeg tror du tenker på en person du føler deg nær knyttet til akkurat nå. Jeg fikk en oppgave av deg før sendingen. Du bare ba meg tenke på en person. Jeg har ikke fortalt deg noe om denne personen. Jeg skulle bare tenke på en person, så det jeg prøvde å gjøre. Du har ikke satt opp noe. Det ikke noe avtalsspill på noen som helst slags måte. Hold ut hånden din. Se den personen på deg. Ja. Ja.
denne personen omtrent på samme alder med deg? Ja. Det ikke igjen I familien, det? Nei. Nei, jeg tenkte meg det. Det en...